siden jeg var fin her, har gått i autoverne der oppe. Se hva som skjer mellom Grand Ford og Nore Berget. Der kommer Grand Ford i alternativsporet og i en av Marius Grand Ford som kommer Espen Nore Berget ut av oversporet der. Og en annen plass. Det bare de to som igjen i der. Det er en høyre passering på en runde igjen, men det kommer her nå.